Dette en modell av hjernen. Vi vet ganske mye om hvordan hjernen fungerer. Vi vet at kroppen styres av områder som ligger her, og at språkforståelsen sitter her, og taleevne her. For nesten alle er det venstre side av hjernen som tar seg av språk. Og dersom vi får en skade i et av disse områdene, kan vi miste taleevnen, fordi ordene som er lagret her blir borte. Her fremme finner vi mye av personligheten vår, og evnen til å tenke og til å planlegge. Og andre områder dypt lenger inne i hjernen har betydning for frykt og for sinne og for følelser av glede og lykke. Inne i hjernen, her på siden, finner vi områder som er viktige for at hukommelsen skal fungere godt. Her er også områder som er viktige for stedsansen. De norske forskerne May-Britt og Edvard Moser fikk Nobelprisen i medisin for oppdagelsen av stedsansen. Noen sykdommer, som Alzheimers sykdom, ødelegger disse områdene og gjør at hukommelsen ikke virker som den skal. Ofte får de også problemer med stedsansen. Det er mange sykdommer som kan ramme hjernen. En av sykdommene som jeg forsker på kalles schizofreni. Det er en sjelden og alvorlig sykdom. I Norge rammes mellom 500 og 600 personer hvert år. Heldigvis finnes det god behandling, og mange blir helt friske. Schizofreni påvirker mange av hjernens funksjoner. Mange opplever at konsentrasjonen blir svekket, og at hukommelsen er mye dårligere enn før. Evnen til å tenke raskt og evnen til å se logiske sammenhenger blir ofte redusert. Det skjer ikke med alle, men det er veldig plagsomt for de som rammes av det. Akkurat denne delen av sykdommen har vi ikke så god behandling for ennå. Og derfor er det viktig å måle evnen til å tenke for de som har fått schizofreni. Da kan vi ta hensyn til disse vanskene, og vi kan tilrettelegge i arbeid og i utdanning. Dette bildet viser hvordan evnen til problemløsning har endret seg fra før personen ble syk til etterpå. Som du ser, viser bildet at alle har fått redusert evne til problemløsning. Noen har fått en stor reduksjon, og andre bare litt. Etter hvert vil mange bli bedre. Men noen vil ha redusert evne til problemløsning i lang tid. Det er det viktig å ta hensyn til. Heldigvis er det også noen som ikke får redusert problemløsningsevne. På dette bildet ser vi at noen har beholdt evnen til å løse problemer akkurat like godt som før. Men vi ser også at det ikke er like mange som på det forrige bildet. Det er vanlig at det er slik. Forskere fra hele verden har funnet akkurat det samme. Mange psykologer behandler eller forsker på sykdommer, slik som jeg gjør. Men det er mange andre ting psykologer arbeider med eller forsker på. Det er noen spørsmål eller tema som går igjen. Hvorfor er vi mennesker sånn som vi er? Hvorfor gjør vi som vi gjør? Hva er det som driver oss, egentlig? Hvis du synes dette er interessante spørsmål, kan det være at psykologi er et fag for deg.